dytter også det han skulle gå vekk derfra, så det... Ok, første powerplay, alltid interessant. Var jo ikke noe stort overtalselag i Vålerenga i grunnserien. RJ Anderson, og med skuddet! Oi, oi, oi! Så skårer Vålerenga tidlig i powerplayet! Strongfull! Dahl Andersen. Se på Christian Dahl Andersen, og så! Oi, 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 oi! Det er ikke til å tro! For en prestasjon! Årets spiller i Gateligaen, ikke uten grunn! Poengkongen, ikke uten grunn! Dette er hockeymagi fra Christian Dahl Andersen. Oilers har utlignet. Ja, det er en kjempeprestasjon av årets poengkonge i Gateligaen, som for så vidt ikke har hatt noe heit sluttspill så langt i dette sluttspillet. Men her drar han jo ut alt som er og får den forbi en sittende Søberg. Espeland som blir lurt tre ganger, så er det Ask, og så klarer rett og slett ingen å plukke opp Dahl Andersen etter den dragningen. Han får gå alene inn på Søberg, og så går han inn mellom kroppen og armen, og så står det 1-1 på en kjempeprestasjon. Ut igjen til Vikingstad, må ta med den bak. Vi gjennom målgården. Hvor et sus gjennom publikum, Trettenes ligger på et meget godt bytt av denne rekka. Åh, så er det Kurt Davis! Ja, det er et vådeskudd fra blålinna. Jeg tror han treffer Vikingstad på vei innover. Jeg skal akkurat til å si det, Asbjørn. Vi har sagt det gjennom hele sluttspillet. Ofte har vi ikke sett det, at en scoring gir energi. Oilers bare fortsetter, tar tak med en gang i droppen etter scoringa. Legger press på Vålerenga. Får vi det igjen, vi ser den som er sist på det. Trettenes nede i rundvantet med en backhand-passning, og så finter... Der treffer han Vikingstad. Ser i hvert fall sånn ut i det skuddet går. Ser ut som han treffer Vikingstad. Se om vi ser det bedre på denne... Nei, det var litt verre. Skal vi se her. Men jeg er nesten helt sikker, Asbjørn, så vi sier det er Vikingstad. Perfekt. Nå er plass igjennom finalen. Det er jo hardt Vålerenga, det som er klubbens 100-årsjubileum. Er mister i pøkken i farlig område. Og straffes knallhardt av Lars Peder Nagel. Ja, det er Thoresen junior det, som mister pøkken i egen zone. Nagel ble liggende oppe på blålinja. Altså liggende, han fikk seg en smell av O'Mara, kom seg opp i tide og leser at Vikingstad muligens vinner den pucken. Ser vi Nagel nederst i bildet, får seg en smell. O'Mara slipper han med øynene, for det ser ut som Thoresen har full kontroll. Og så har han ikke det. Vikingstad ser at Nagel kommer, og så ser vi O'Mara ser ut og ikke bak ryggen. Han har jo i utgangspunktet Nagel oppe ved blålinja. Går ut i stedet for å plukke opp Nagel innover, og så står det 3-1 til Oilers. Det er meget smart av matchvinneren. Mann som avgjorde NM-finalen mot Lørenskog sist sesong, Lars Peder Nagel. Ja, 30 sekunder før perioden slutt. Naturligvis en mentalt veldig viktig scoring ned for hjemmelaget. Ja, kan de få en til her på tampen? Og det er her. I første gang som ikke får dratt av det skuddet foran mål. I stedet så havner pucken på Søbergs venstre side, og der dukker poengkongen fra årets Gateliga, Christian Dahl Andersen, opp. Strandfelt, pucken via skøyta til Cesar, og legger seg jo meget godt til rette for Dahl Andersen. Pucken bare faller ned. Og i løpet av 20 sekunder så har Oilers gjort to skåringer. Tok jo ikke mer enn cirka halvannet minutt mellom de to første skåringene heller. Rett på køllerblad så ser vi at Momati får noen smeller. You're embarrassing. You honestly could be the most embarrassing player in this fucking league. I'm not saying something. You're honestly embarrassing. I don't know
where you got balls from. You've never been in a fucking fight in your life. Og så trekkes den ut og opp hit Tyler Donati. Han har åpenbart latt seg påvirke, kan det virke som. Treffer vannkanten med skuddet opp I nettet, og pucken droppes utenfor den blå linja.